radioresepsjonen, det er Bjarte. Hei, det er Erik Silkedrakt som ringer. Hvem det som ringer? Ringer og ringer. Erik Silkedrakt er mitt navn. Ok, Silkedrakt. Jeg kan ikke huske å ha hørt det navnet før. Du har ikke hørt det navnet før. Går du ofte med Silkedrakt? Kanskje da er det derfor du heter det? Nei, jeg heter Silkedrakt fordi pappa heter Anders Silke og mamma heter Eva Drakt. De giftet seg og slo sammen etter navnene. Akkurat. Hvor ringer du fra? Tevåg. Tevåg? Ja, Tevåg. Mitt mellom Honningsvåg og Sitronvåg. Ok. Hvorfor ringer du? Jeg ringer faktisk ikke. Jeg inne I hodet ditt. Jeg her for å presentere deg dine seneste humorideer. Ok, men hold an litt. Sier du at du ikke ringer nå? Ja, ringer ikke. Så vi ikke på telefon? Nei. Du ligger hjemme I senga di. Det midt på natten, Bjerte. Men hvem du? Jeg Erik Silkedrakt. Jeg bor inne I hodet ditt. Jobben min å presentere deg dine seneste humorideer. Yes, det det rareste. Ja, jeg din muse. Du min muse? Ok. Går du med chinos? Ja, av og til. Da du en ching-chong-chino-mann. Var det en humoridé? Ja. Ja, da må jeg nesten skrive det ned, da. Vent, ikke våkne. Det mer. Åh. Du vet, I krimserier så hender det at detektiven tar opp noe på diktafon. Ja, stemmer, ja. Ja, og så oppdager han noe I det han lytter på. Han blir stiv I blikket og spoler tilbake og hører på det samme opptaket mange ganger før han plutselig får en god idé. Ja. Ja, men når du skal gjøre det humoristisk, ja. Så skal du spole tilbake 10 ganger så mange ganger, så det blir parodisk. Mange ganger. Ja, det der jo en kjempeidé, og det veldig typisk meg. Ja, jeg jo din muse. Ja, det stemmer det, du jo det, du jo min muse. Har du hørt om Fantorangen? Ja, jeg har jo det, ja. Jeg sier som Fantorangen. Hvis ikke det blir mus I kveld, driter jeg I senga. Hæ? Har Fantorangen sagt det? Nei, det var også en humoridé. Hva da mener du? At Fantorangen sier masse drøye ting som ikke klær han, eller hun, eller hva faen han må for noe. Ok, ja, jeg skjønner. Ja, nettopp. Nettopp. Har du hørt om madrasselgeren Ivar Sengesett? Nei, men den god. Den fin. Den bra. Ja. Den god, den fin. Ja. Hva med en tv-serie der du spiller deg selv? Du har sluttet I radioresepsjonen og begynner som prest I Maredalen kirke. Ja, men du vet jo at den har jeg allerede gjort, den. Ja, da har jeg ikke mer enn opp. Vent, Silkedrakt. Nå må du våkne, kona, de har vondt I anklen. Nei, hva mener du? Og det hele viste seg å være en drøm. Fy søren.